Det er fredag. Jeg snakket med en i barnehagen i sted. Og jeg bare, torsdag morgen, hun bare, Guro, det er fredag. Jeg bare, det er det. Det er fint at andre foreldre kan hjelpe meg å holde styr på ukedagene. Fordi du vet jo meg nå, og vranger skjorter og ordner styr. Men ja, det er fredag, det er snart helg. I morgen så skal jeg på lunsj til en venninne, mens Petter skal ha med seg Mikkel til svigers, fordi søstra til Petter og sånn kommer. Så det blir veldig koselig. Søndag så er det sånn marked nede på Bueskytterhuset, som vi skal på sammen med mamma. Og så skal jo Petter og Mikkel på svømming. Mandag og tirsdag har Petter fri. Da, på mandag så skal vi til Sverige, men vi skal i et møte på barnehagen først. Og så har jeg en annen avtale, og så skal vi til Sverige. Så mamma og Pia skal hente Mikkel i barnehagen på mandag, og være litt sammen med han til jeg og Petter kommer tilbake. Så da kommer hun til å kose seg. Men først la oss gjøre ferdig denne fredagen i hvert fall. Nå skal jeg gå inn til Pia, og så skal vi ut og handle litt for mamma etter hvert. Jeg må også få handle resten av det jeg skal handle for denne uka her. Nå hadde vi nok melk til at jeg ikke trenger å kjøpe det før til uka, faktisk. Så det var jo greit. Men ja, jeg har et par ting jeg må kjøpe. Så da starter vi dagen, som det heter. Vi har startet dagen allerede, egentlig. God morgen. Klokka er straks 8, og jeg skal se om jeg kan få lagt meg en kaffe. Jeg er så trøtt, jeg vet ikke hvorfor, men jeg har sovet godt i natt, men jeg har vært mye våken. Noe som gjør at jeg er litt sånn der i hodet, men det fikser vi med en kaffe. Jeg skal også se om jeg kan få ordnet, for jeg og Guro tror vi nå er ferdig med kalenderen til mamma. Så jeg tenkte jeg skulle se om jeg kunne få pakka inn, for vi har kjøpt sånne poser som vi skal legge kalendergavene hennes i år, som hun kan åpne, og så hvis hun gjør det forsiktig, så kan vi bruke dem igjen neste år. Så jeg tenkte jeg skulle bare få pakka inn kalendergavene vi har, for da ser vi jo om vi mangler noen, for vi har 24 poser. Så hvis jeg fyller alle sammen, så mangler vi ingen. Posene vi bruker har Guro kjøpt på IKEA, faktisk. Heter Vinterfint. Det er to forskjellige, hva heter det her, motiv. Og så bare fester vi det med et lite klistermerke som Guro har kjøpt på sånn rull på AliExpress, er jeg ganske sikker på. Og da når mamma skal pakke opp, så kan hun liksom bare ta opp det klistermerket, og så kan vi bruke posen igjen neste år. Så jeg har pakket inn alle de i grønne posene, for jeg tok dem ut først, og så har jeg nå da de hvite som jeg skal legge resten av gaven i, og så ser vi om vi har alt. Posene er veldig store og fine, så de her kan jo fint brukes til julegaver også, for man får, ja, som du ser her da, så er den ganske høy, så hvis så lenge man får lukka igjen litt på toppen, så hadde man fått noe ganske stort oppi her. Det ble tre poser igjen når jeg er ferdig, men jeg tenker etter, så sa ikke du at du hadde to ting til kalenderen til mamma, enten på vei, eller om du har det hjemme hos deg, eller hva det var for noe? Skal vi se. Som ikke hadde kommet enda? Det er to ting her, ja, som ikke har kommet enda. Ja, så da mangler vi én kalendergave til mamma da. Og så er vi ferdig. Vi har vært og hentet mamma, for mamma skal handle litt før hun skal på jobb senere i dag. Hun fikk litt ekstra tid på morgenen. En smule senere. Jeg føler, Guro, at vi ikke har vært like produktive i dag, for i går før klokka 10 så hadde jeg jo på følelse at vi hadde levd et helt liv, og nå synes jeg ikke vi har klart like mye i dag. Nei, det er ikke meningen men, at vi skal klare like mye hver dag. Nei. Hva er det vi gjorde i går da? Da filmet vi og sånn. Ja, vi fikk ikke gjort alt vi skulle i går, for at på kvelden så sa det stopp for meg, men vi fikk i hvert fall gjort mye av det. Folk blir våt i dag, mens jeg har tatt på meg regnjakka mi. Ja, det er ikke det vi sånn det sier. Vi
fant ut at når vi først var på høyda, så skulle vi ta oss en tur innom Kalbergveien og sjekke om vi har noe spennende her. Det er lenge siden vi har vært her nå. Ganske sikker på at det er jeg som har levert den boka her. Vi viser dere hva vi kjøpte på Kalbergveien etterpå når vi kom hjem. Jeg har fått meg veldig fin vinterjakke. Guro fikk seg vintersko og genser. Ja. Og jeg fikk meg en sånn tynn jakkegreie. Og en bilderamme, som var det jeg var der inne for å sjekke. For jeg skal ha et lite sånn DIY-prosjekt til bokhylla mi. Som ikke jeg skal si hva temaet er nå, for Guro blir gæren hver gang jeg nevner det. Nei, jeg blir gæren. Men vi traff på verdens søteste jente, som kjente igjen vårt fra YouTube. Og hun bare, er dere de to som driver med YouTube? Jeg bare, ja! Og så måtte vi skrive autograf. Vi måtte ikke, hun spurte pent om vi var sånn, om hun kunne få autografen vår. Og det er ikke veldig ofte skjer. Nei. Noe som gjør at det bare blir veldig stas. Så det var litt gøy. Og det var bare sånn, skal vi skrive hele navnet? Skal vi bare, hva skriver vi? Så, men det var utrolig koselig og veldig gøy. Så nå skal vi inn på Europrisen tur. Jeg skal sjekke prisen på den der lyngen som mamma skulle ha, for herfra så ser det ut som det står 79. Ja, det er det jeg også syns. Men jeg ser liksom bare 7-tallet, og så regner jeg med at det ikke var 7 kroner, så det var liksom sånn... Da tror jeg du regner riktig. Men vi ser på prisen, og så får jeg bare sende melding til mamma. It's the only chance we get, so why are we waiting? Why are we waiting? Will it click? Looking for the next new fix? Is this the new kind of sick? Why are we waiting? Ok. Noen har parkert helt inntil Guro. Så var det her, eller at vi... Men enten det her, eller så måtte jeg kjøre hjem, sa Guro. Det er jo ikke trygt i det hele tatt. Speilet dem, så var liksom akkurat der døra til Guro skal åpne seg. Så det var ikke så lett. Men herregud. Løser seg jo dette! Vi har kommet oss tilbake til meg. Og en ting, folkens. Hvis menyen deres har noe som heter ostestenger, de er gode. Anbefales. Vi sa jo at vi skulle vise dere hva vi hadde kjøpt på Kalbergveien. Jeg kan begynne her da, for at min er massiv. For jeg fant meg en vinterjakke. Den er beige. Ja. Den er fra Hennes & Mauritz. Kostet 190 kroner. Det er en ordentlig tjukk. Jeg tror det her er den jakka jeg kommer til å ende opp med å ta meg til London. Jeg skal se om altså temperaturen. Mm. Men jeg tror den her kommer til å bli veldig fin for frysepinnen. Pluss at jeg liker det at man kan ta av den på hetta. For hetter har de å være veldig store, så hvis jeg tar på en hette, så har jeg den som regel her nede. Hvis den har sånn pelskant i tillegg, så ser jeg jo ingenting. Men det gjør meg ikke noe at ikke jeg kan ta hetta, men at jeg kunne ta den kanten på hetta. Jeg synes nesten den var litt finere uten den, ja. Ja, jeg jo. Pluss at hetta er jo fôret av den også. Så til 190 kroner synes jeg ikke det var gærent i det hele tatt. Så kjøpte jeg en tallerken til 10 kroner, som skal liksom være Mikkel sin tallerken mens han, eller mens han, når han sover her. Og så har jeg et lite DIY-prosjekt på gang, så jeg trengte en tom ramme, og det har de ganske mye egentlig på Kalbergveien. Mm-hmm. Så jeg brukte lengre tid enn jeg hadde tenkt, men jeg sto der og måtte virkelig vurdere ting. Jeg bare, det sto mellom 4 stykker, jeg bare, hva er best? Så det falt på den her. Så ja, jeg tror det DIY-prosjektet blir ikke noen video, men det blir nok... kanskje jeg vlogger det litt og sånn, eller så blir det en TikTok og Reels til Instagram. Hvor mye har vi ikke til? Du hadde kvittering og mye sikkert. Jo, hei. Ja, jeg bare for jeg var litt sånn, jo, ramma kostet 20 kroner. Jeg fant en topakk med skrivebøker med emojis på. Altså, hvor cute var den? Det som var at jeg lot ikke merke at det var emojis i det hele tatt, jeg så den pandaen. Og så tenkte jeg, åh, det her er skrivebok som passer fint for Pia, for det er topakk. Så jeg bare sånn, og så etterpå så var det sånn, åja, det er masse emojis.
Jeg liker også at det er taco. Ja, så det passer fint for oss. Jeg tror det er linjer på den. Vi må åpne oss det. For det må jeg vite akkurat nå. Ja, det er linjer. Så det blir fint sånn notatbok som jeg kan ha en hver av. Når vi sitter og planlegger videoer eller noe sånt. Og så den koster 20 kroner. Og så kjøpte jeg meg en genser. Jeg synes den var veldig, veldig fin. Blå, med hvite striper. Og så er den ganske lang, og litt sånn tjukk. Veldig fin sånn hvite genser, ja. Ja, den kostet 60 kroner. Så kjøpte jeg en jakkelite Pia, som kostet 50 kroner. Jeg skjønner, her, den har også hette på seg. Jeg har hette her. Ok. Som er en sånn utenpå greie. Samarbeid kaller vi det her. Og så er det lommer. Ja, kjekt. Så den skal Pia ha. Og så kjøpte jeg meg vintersko. Det er størrelse 41, men jeg prøvde dem, og de var faktisk ikke så for store. Og når jeg snører dem ordentlig opp, så blir de bra. Kostet 120 kroner. De blir også fine i London, vet du. Ja, og de også er sånn ganske tjukke inni. Så det var deilig å ha på seg. Så var vi på Nille, og på Nille så gikk vi en gave til en venninne som vi skal besøke i morgen. Så den kan Pia vise i vloggen i morgen. Altså, jeg tror ikke hun ser på videoene våre, men tilfelle, vi vet jo aldri. Nei. Men jeg fikk meg musematte. Se så fint mønster. Den kostet 30 kroner bare. Når ble musematte så billig? Men jeg har funnet ut at jeg trenger det her, fordi at når jeg sitter og redigerer på kvelden, så sitter jeg i sofaen, og da har jeg datamusa på en sånn blokk ved siden av meg. Og så kommer det veldig an på hvilken blokk det er for at musa skal funke ordentlig. Sånn. Så jeg bare, musematte, det trengte jeg faktisk. På Dollar Store så kjøpte vi vårs, hver vår Halloween-kopp. Jeg friket helt ut, for det så vel. Jo, jeg blogget et klipp av det. For de hadde begynt å sette ut juleting. Mest sånn julepapir og julekort og sånn. Og juleservietter og sånn. Og rett bak der, så der de hadde satt opp Halloween-stash. Og de hadde masse forskjellige kopper. Men drink up, witches! Mm-hmm. Jeg synes den var overraskende morsom. Jeg også likte den veldig godt. På Dollar Store så kjøpte jeg meg også en sånn sketchpad. Hvis det er sånn at jeg kommer på det kurset på smertepoliklinikken nå i denne omgangen, så trenger jeg en skrivebok, helst da med blanke sider, fordi vi skulle visst tegne litt og sånn inn. Og så skulle vi anbefalt om å skrive sånn logg etter hver gang og sånn. Så da bare tok jeg med det. Selvfølgelig så kan det hende at jeg må vente litt med å bruke den. Men jeg tok den med nå, for da har jeg den i hvert fall. Forberedt, folkens. Jeg er forberedt. På ARK så var det 40% på hele butikken for de som er ARK-venner. Og det er jo jeg og Guro. Må jo det når man leser så mye som meg. Jeg gikk inn der, for jeg skulle ha klistermerker til dette DIY-prosjektet mitt. De her kjøpte jeg på Dollar Store. Og så fant jeg to pakker med forskjellige klistermerker på ARK. Og så fant jeg også en bok. Den her har jeg sett på før, og så har jeg bare latt være å kjøpe den. Men nå som det var 40%, så tenkte jeg, vet du hva, nå kan jeg ta den med. Så jeg lurer på om jeg kanskje må lese den i oktober. Fordi at jeg har veldig, veldig lyst til å lese den. Jeg har egentlig lyst til å begynne å lese den nå, men jeg leser jo en annen bok. Så jeg må nesten lese ferdig den først. Jeg kjøpte en bok jeg også, faktisk. Jeg har jo ikke noe sånn leseprosjekt, holdt jeg på å si sånn. Men jeg leser jo sånn innimellom da. Det blir Guros mål er å lese 70 bøker før året, men da må du jobbe litt. Ja, jeg tror jeg har lest 10. Ja, men 10 er bra for å være deg i det, altså. Ja da. Og dette er Eloise and the Grump Next Door. Jeg bare visste at jeg kom til å like den, egentlig. Den, så jeg håper det. Jeg har stått og lest på den boka der før også. Så den. Og så kjøpte jeg også, eller vi kjøpte de to her som vi skal gi bort i julegave. Vi har faktisk kjøpt litt julegaver i dag, det er gøy. Ja, jeg har kjøpt julegaver til faren til Petter. Og så kjøpte jeg det som skal være strømpegaven til Mikkel i år da, selvfølgelig. Jeg bare prøver å ta av litt sånne klistermerker her, så dere ser ordentlig hva det er for noe. Fordi Mikkel er ikke sånn kjempeglad i å sitte og tegne eller male og sånn. Han er veldig glad i fingermaling, men han er ikke så glad i sånn male med pensel. Men så fant jeg det her, og så tenkte jeg, det her er en sånn fin måte å starte på, fordi at det trenger ikke å være sånn, man trenger ikke å bruke maling. For det er et sånn sett hvor du har pensel og sånn, men det eneste du trenger å gjøre er å dyppe det i vann, og da når du tar vann på disse arka som følger med, så blir det farger automatisk. Først er det bedre å vise det her.
Og det synes jeg var skikkelig, skikkelig morsomt. Og så tenkte jeg, det er en fin måte for Mikkel å øve seg litt på det med å male og sånn. Så det skal han få i strømpa. Og så har jeg jo kjøpt en julegave til den allerede, som er en sånn tavle som står på gulvet, sånn stor tavle. Stor tavle. En stor, en ordentlig stor en. Ja, og så var det jo 40% på ark, som Pia sa da, på spill og sånn. Så jeg fant et perfekt spill til Mikkel. Bablerna Lotto. Bablerna, altså Mikkel, hver morgen når vi kjører til barnehagen, så hører vi på Bablerna spilllista på Spotify. Han ser på Bablerna-sangene på iPaden. Altså, Bablerna bruker de også veldig mye i barnehagen. Så jeg synes det her var skikkelig all right. Og så er det jo da sånn at du trekker et kort, og så skal du finne det på disse platene da. Så det tror jeg blir kjempefint for han. Så det får han til jul da. I julegave liksom, på kvelden. Nicoline har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nicoline har bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Klokka har blitt 3:30. Guru skal dra for å hente Mikkel. Men de... Solbrillene mine. Ja. Hvor er det nå? Jeg skal få finne dem. Ok. Men vi sier takk for i dag nå, og tar fredagskvelden fri. Jeg skal ikke gjøre så veldig mye, men mest sannsynlig kommer jeg til å ligge og lese mye. Jeg har fått mensen i dag, så jeg har så mensensmerter. Så jeg gleder meg til å legge meg på sofaen og lese litt. Forsvinne inn i en annen verden, som hun sier. Så da sier vi bare tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin fredag, og at dere får en fin lørdag. Og så snakkes vi i morgen.